støper at det nå. Du må svare nok der, Norbabo er inne på en annen dag. Han er til tredje. 9,4. Litt har kommet opp ut av plata, han dittes ut nå. Og synd, han har vist det seg en bra... Som viser seg for en bra i dag. Begynner han å tette rekka og bryte seg bitte litt opp, men nei, se her før han her. Dette vil ikke finne seg i Jovs matt forbi han, gitt. Gjør du det? Den går han i åpning, og det er Stuttlin som nå er i tid foran Birovar Haugom, da. Hengsvikten på tredje. Se om Haugom går inn, myger seg i alternativen nå, han. Ja, gjør det. Hengsvik opp på den andre plass, da har vi Haugom trea. Ja, Hengsvik senior med nye Hyundai-en sin er oppe der. Da har vi Nikon som svinger av, da. Foran hos Stuttlin nå, ja. Så nå lader Stuttlin. Ser her flyt i eskorten. Jeg har kjørt mye biløp med kart her. Med Sengsi kan bli jaget her. Det er plass mellom Hengsvik og Haugom. Nei, det er da 3-14 foran. Men skal vi ha alternativ. Inn der Stuttlin. Så skal Hengsvik inn. Det skal ikke Haugom. Vi går bak hjem da Hengsvik. Bare tid til å vente på Hengsvik skritt. Vi går opp i teten og Haugom. Vi kan ikke vente på at Hengsvik har tenkt på inn i alternativet. Her går vi frem. Og Haugom, han går i teten. Så det blir Haugom som får ta dette her. Haugom flagges i morgen. Det er ikke 3 av 10, 2, 29, 33.